Abrøy selve ville klubbrekke. Defensor Sporting, Uruguay. San Lorenzo, Argentina. Deportivo La Coruna, Spania. Gremio, Brasil. Tecos, Mexico. Nacional, Uruguay. Cruz Azul, Mexico. America, Mexico. Dorados de Sinaloa, Mexico. Monterrey, Mexico. San Luis, Mexico. Tigres, Mexico. Rive Plate, Argentina. Beit Jerusalem, Israel. Real Sociedad, Spania. Aris Salonica, Hellas. Botafogo, Brasil. Fiorense, Brasil. Rosario Central, Argentina. Aucas, Ecuador. Sol de America, Paraguay. Santa Tecla, El Salvador. Bangu, Brasil. Central Espanol, Uruguay. Desportes Puerto Montt, Chile. Adax Italiano, Chile. Husker du, Panenka-straffen, fra VM i 2010. Uruguay og Ghana hadde spilt 1-1 i ordinær spilletid, og Sebastian Abreu gikk fram for å ta det siste, og potensielt avgjørende, straffesparket. Han ruslet fram til krittmerket i bedagelig tempo, plasserte ballen og kastet et blikk på den ghanesiske keeperen. Deretter lempet han ballen iskaldt i mål på Panenka-vis. Skåringen sendte Uruguay til semifinale for første gang på 40 år, og ga Abreu nærmest kultstatus i hjemlandet. Abreu har gjennom karrieren hatt tilnavnet El Loco, Galningen, Verningen, Den gale mannen. Det navnet forsterket seg naturlig nok etter VM-skåringen i 2010. Panenka-straffen sendte Abreu inn i uruguayanske historiebøker, nå han notert i en langt større bok. Da han nylig signerte kontrakt med Audax Italiano, ble det hans 26. klubb i karrieren. Så mange ulike klubber har ingen spiller i verden spilt for tidligere. Lutz Pfannestiel sto ifølge Aftonbladet med den tidligere rekorden, han rakk 25 klubber i årene mellom 1991 og 2011. Abreus seniorkarriere startet i hjemlandet Uruguay, i Defensor, i 1995. Siden den gang har han vært innom 11 ulike land. Det lengste oppholdet i en klubb hadde han i Deportivo La Coruna, der ble han i 6 sesonger mellom 1998 og 2004, men i løpet av denne tiden rakk han hele 7. utlånsavtaler. Det ikke mange månedene Abreu har spandert på hver klubb. I 2017 står han registrert med hele 3 stykker. Bangu, Central Espanol og Puerto Montt. Nå venter altså Audax Italiano i Chile. Om det blir hans siste stopp i karrieren, gjenstår imidlertid å se. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.